Halvannen meter der ganger drøye 10 meter der. Det er brått 15 kvadrat, det. Hva skjedde? Ja, det er at vedkommende i 1977 oppførte en hekk med møne på min eiendom. Så i dag så skal det bort. Hei, hei, hei! Hæ? Hva er du driver med? Ditt uthus er befestet på min eiendom, inklusive mønene, og jeg står i min fulle rett til å utføre tomtebaserte utbedringer. Overhovedet ikke. Jeg fikk lov av tidligere eier, og dessuten så står det i loven at tvister skal mekles i konfliktrådet. Åja, jeg gjør det, ja. Ja. Da beklager jeg. Det er nok å strime på den eiendommen man har også. Du kan ikke drive og kaste søppel ut på gata på den måten her. Jo, jeg betaler renovasjonsavgift hvert eneste år som innebefatter avfallsdeportering. Og der står loven ganske sterkt. Det der er forsøpling av offentlig eiendom, og det er ikke lov. Åja, det er det. Ja, da beklager jeg det. Didrik, se til helvete å komme deg herifra. Altså, jeg har jo full rett til å være på min egen eiendom. Du har ikke lov til å være her. Du har ikke bodd her på 2 år. Åja. Ikke det, nei. Det var jeg ikke klar over, faktisk. Det var... Å, hei, Josefine. Så godt å se deg. Du har ikke lov til å snakke med meg. Å, ja. Jeg kan ikke... Nei, det visste jeg faktisk. Det beklager jeg. Det var virkelig ikke meningen, altså. Der tråkket jeg over linjen. Jeg er jo først til å innrømme det, altså. Du har ingen rett til å være på min eiendom. Nei, det er ikke det. Nei, selvfølgelig er ikke det. Ja, ja. Jeg beklager det, altså. Det er sånn det skal være, liksom. Ok, jeg har faktisk rett til å stå her, for jeg betaler veiavgift. Ja, gjør det. Ok, jeg beklager, altså. Det tar jeg på min kappe. Det er bil å kjøre i veien. Det er jeg fullt klar over. Og da legger jeg meg flatt.